tongue twist. We have traveled land and sea, but as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would wait forever, exalted in the sea, as long as I am with you, my hope continues to be. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same, gave you another name, switch up the battery. Nå har jeg har tatt tre bilder nå, og vi skal ha fem. Jeg mangler to. Og jeg har stått en stund og tenkt på hva jeg kan ta bilder av for noe nytt og veldig gult. Ja. Jeg har faktisk funnet på et eller annet, og det har jeg tenkt å vise, og det er dette. Dette tror jeg kan gjøre ganske kult. Så vi får se senere hvordan det blir. Rich boy, set a great book. Niggas wanna check shit tight, no stick, just bought a